jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstre i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men det du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Dette vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen. Folket ditt skaper et monster her, i dina bygningen, fatter du? Finner forut.
bra ut. Das hätte es sein müssen. Warum klappt das nicht? Ding an! Warum springst du nicht an, verdammt? Warum passiert das immer wieder? Dieser verdammte Motor! Ingenting igjen. Thank you.
Jeg har ikke mer ammunisjon. Nein,
Må være her i nærheten. Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stoppene. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Det kommer noen. Bare hold et øye med dem. Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Fanta!
og sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg fra bro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Følg meg! Ingen kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Come on.
Jag gjorde detta för dig. Jag måste dra. För din säkerhet. Mamma,
Ikke gå. Nei, mamma. La meg bli med. Vi må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.
De laster tungtvann over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra.
det merket. Jeg må finne politistasjonen. Den metallen. Jeg må ødelegge alt. Thank you.
Der kaien. Tyskerne oppover tungtvannet der. Det må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen. An alle Truppen! Rückzug zum Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen! Jeg tok ammunisjon.
hier! Irgendwo! Seht überall! Wann ist kalt, das Gebiet? Weg von den Schokolade, Männer. Monster, ja? Det ist ein Wurpen. Mama. Ja, Monster, ein Wurpen. Wenn was hier ist, Russland lockert für uns. Alle Briten. Das ist ja nicht machtig. Wir können hören, der geht an, ne? Hallo? Verdammt, sie sind hier!
helt tomt. Schritt weiter!